Velkommen til Brasil og Rio de Janeiro. Byen med de mange turistattraksjonene og de vakre fasadene. Hit reiser kaffespesialisten Herman Friele hvert år. Og selv om kaffeproduksjonen ikke foregår her, har Rio like fullt en sentral plass I norsk kaffehistorie. Det var ved dette bordet på Copacabana Palace Hotel midt I hjertet Rio for 50 år siden at nordmenn og brasilianere satte sammen og ble enige om at hvis vi fikk kaffe fra dem, så skulle som betaling de få klippfisk fra oss. Og denne klippfisken bruker de til bacalao som de like begeistret for som vi for deres kaffe. Kaffeproduksjonen foregår inne I landet og oppe I høyden. Mr. Friele, welcome to Brazil! It's a pleasure for me! See you, my friend! No, you will have to that I'm going to leave... Både spenningen og gjestfriheten stor når Friele kommer og skal kjøpe kaffe til nesten halvparten av oss norske kaffedrikkere. Are you happy with the coffee this year, John? Oh, yes, Mr. Friele, this year... I am very, very happy. Look at this coffee. It's beautiful. It's a big quality. It's for you. Look at this. Kaffeplanten og dermed avlingene sårbare for både frost, tørke og for mye regn I innhøstingsperioden. Disse kaffeplukkene som bak oss her plukker 1000 slike bær for å få en pose med kaffe. Og I dette treet vi ser bak oss, hvor de nettopp har plukket fra, her får vi 10 kilo kaffe. Det 40 poser med kaffe fra dette treet. Hos oppkjøperne sorteres kvalitetene, og det her Herman Friele gjør sine spennende og avgjørende valg. Friele-kaffen laget av kaffebønder fra mange land. Der den brasilianske kaffen en viktig og velsmakende bestanddel. Men det jo ikke mengden vi opptatt av. Vi opptatt av god kaffe. Og det jo ingen heksekunst. Alt vi trenger tonrås erfaring og noen gode venner. Det derfor vår kaffe smaker som den gjør.